President, det er viktig at interpellanten setter denne saken på dagsorden, og for å svare på det siste spørsmålet først. Jeg kommer til å engasjere meg i dette, det har vi allerede gjort fra norske myndigheters side lenge. Og det er viktig fordi at det er en situasjon som dessverre har utviklet seg til det verre, og da særlig siden slutten av august. Det er også avgjørende viktig, som representanten er inne på, at de ansvarlige stilles til ansvar. De som har begått uakseptable kriminelle handlinger, må også bli holdt ansvarlig for dem. Det er et helt grunnleggende prinsipp. Det gjelder selvsagt også her. Det er viktig, president, å huske på at dette er en region og et område som i utgangspunktet er en av Myanmars aller, aller fattigste provinser. Derfor så har Norge også over noe tid vært involvert i flere prosjekter med sikte på å redusere spenningene mellom Rohingya-befolkningen og den buddhistiske flertalsbefolkningen, rakhinerne. Det er enorme behov. Og det er et stort dilemma at mange fattige rakhinere, altså majoritetsbefolkningen, opplever at rohingyaene i mange år har fått større oppmerksomhet og mer hjelp enn dem selv. Det er også en av årsakene til at det er viktig for Norge å være involvert i langsiktige bistands- og utviklingsprosjekter, som både kan bidra til å konsolidere en demokratiseringsprosess, som kan bidra til fred og forsoning, og som kan bidra til en økonomisk utvikling som gjør at fattigdommen i mange av disse områdene og provinsene blir mindre. President, det er flere av de temaene som vi nå har vært igjennom som kommer til å stå på dagsorden i det kommende ASEM-møtet. Det er viktig for Norge å diskutere denne saken både med asiatiske land og med andre europeiske land. Jeg var i Brussel på mandag og tok opp denne saken spesielt med min kollega Federica Mogherini. Og det er viktig at vi også under det kommende møtet bruker anledningen både til de møtene som skal være med myanmarske myndigheter, men også til å diskutere med hjelpeorganisasjoner og andre. Den rapporten som kommer fra Redd Barna i morgen vil etter alt å dømme være rystende lesning, men det er samtidig viktig at det kommer fram. Fordi dette er en måte å få ut informasjon på, nettopp i en situasjon der tilgangen til å gå inn selv og hente ut informasjon er marginal. Og jeg gjentar det som da kommer til å være våre hovedbudskap, stoppe volden, sikre humanitær tilgang og å bidra til at flyktningene kan få en trygg og verdig retur. I alt dette så er det også avgjørende viktig at vi bidrar til en situasjon som kan løse dette mer langsiktig. Det er det dessverre akkurat nå lite som tyder på, men dette er noe Norge kommer til å jobbe mye med.